23 grader her og t-skjorte vær. Det godt for en trønder det. Det tror jeg bra for disse ni som står klar for finalen på 100 meter også. Det blir et skikkelig prestisjeoppgjør. Her de beste av de beste og alle, men ikke skal ikke si alle på tribunen, men de fleste på tribunen håper da på at Dina Asher Smith skal kunne ta hjem dette her, og hun løp 10.91 og vant sin semifinale. Får vi se om hun kan sette Fraser Price på plass. 10.95 hadde Fraser Price I sin semifinale. Men Talo skal vi ikke se bort fra. Okagbare har vært veldig bra. Murillo og Reo I gang igjen. Dina Lykken Kemper, bronsemedaljevinner på 200 meter I EM for noen år siden. Har tre EM-medaljer nå. Lykken Kemper. 10.95 som pers fra denne stad. Michelle Li Ai. 6 I Rio på denne øvelsen I OL der. 5 som beste VM-plassering. Daphne Skippers. Hvem selv som best på denne øvelsen traff ikke helt I semifinalen Skippers, bare 11.15 og gikk videre på tid Tatiana Pinto, en av de største overraskelsene I semifinalen, 11.12 og andreplass I sitt tid merket seg mest egentlig på stafettet for Tyskland så langt I karrieren her Marie Chassé Taro, 10.96 I sin semifinale, vant altså på Stanford 10.93 I år. Kanskje må han løpe fortere enn det nå for å slå Fraser Price som løper ganske avslappet inn til 10.95. 10.74 da I Lausanne for to uker siden I sitt forrige løp. En annen utenfor britenes store yndling. Får høre applausen nå for Dina Asher Smith. Det høyeste vi har hørt I dag under presentasjon 10.91 kopi av årsbeste I semifinalen 10.85 hennes personrekord her Muriel Ahore tok to sølv under VM I 2013 I Moskva 11.15 gjorde hun I sin semifinale her og så I den ytterste banen Blessing Okagbare som løp 11.10 I sin semifinale født I Nigeria. Hun har bodd en god del I USA. Asher Smith mot Fraser Price. Ja, ingen av dem spesielt presset I hita da, tidligere I dag. Fraser Price 10.95 der, og Asher Smith 10.91. Fraser Price med 5 globale titler på 100 meter. Mens Asher Smith aldri har tatt medalje I VM. Hun up and coming. Har lyst til å overta sprintronen som Fraser Price har vært I nærheten av siden OL I 2008. Ja, så det 20-start. Og hvem var det? Det var Daphne Skippers, det. Som 8.000-deler for tidlig ute her. Får vi se. Hva bildene viser. Her bildet av Daphne Skippers. Reaksjonstid 0,092. Hadde en svært dårlig start I forsøket sitt. Og nok opptatt av å rette opp den fasen av løpet. Kanskje hun blir litt for ivrig med tanke på det da. Veldig nær at det blir en kanonstart. I stedet kan det bli rødt kort og rett ut. 0,092. Nært å være på rett side av den. Ja, få beskjed. Det ropes fra starteren. Og man med det røde kortet rekker ikke engang bort I bane 3 før Skippers av banen. Det var ny rekord det, å gå av banen. Profesjonell utøver, skjønner hva som gjelder. Ikke spesielt fornøyd da. Det skjønner vi. Nei. Årsbeste I sine to siste starter nå rett ut etter en svak semifinale.
verdens raskeste mor da. Shelly-Ann Fraser-Pryce, 32 år mot ungdommen. Dina Asche-Smith, 23 år gammel. Kan Marie-José Talot være med og presse dem helt inn? Der det gårde, og strålende start på Shelly-Ann Fraser-Pryce som stikker av gårde fra Dina Asche-Smith umiddelbart, og bare feier av gårde mot en kanontid og mot en prestigeseier. Det her går fryktelig unna, 10.77! Oi, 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 hun ga ikke Dina Asche-Smith en sjanse i det hele tatt. Bang! Og så var hun av gårde og holdt hele veien inn. Så komfortabel ut Fraser-Pryce på 10.95 i forsøket sitt. Gikk nok ikke for fullt helt inn heller der, men her har hun virkelig bestemt seg fra start. Her skal hun vise unge jentene hvem det som bestemmer på sprint. Offisielt 10.78, 10.92 og svakere enn i semifinalen på Asche-Smith. Hallo for 10.98, Okkak Vare setter årsbeste. Lykken Kemper også med årsbeste her. Du verden når hun treffer her. Det en ny supertid da. Enorm akselerasjonsfase. Blir nok litt satt ut av det, Asche-Smith. Klarer nok ikke å løpe like avslappet og godt teknisk. Nei, det lett å bli stresset når du merker at du så på etterskudd fra start. Litt dårlig utgang av blokka Asche-Smith, og heller ikke god på akselerasjonen de første 20 meter. Blir litt anstrengt av det. Det er Talot som nummer tre da, igjen. Så Lykken Kemper, som du sier, 11-14 bedre enn Tatjana Pinto, beste tyske jente Lykken Kemper. Pinto som hadde fantastiske 11-12 i forsøket, bare i mål på 11-28 og sist. Det er amerikanerne som er favoritter i VM akkurat nå, Elaine Thompson, og denne løperen her, Shelly-Ann Fraser-Pryce. Stabil nå, på 10-7. Helt annet nivå enn vi så i fjor. Ett år til med trening, og det hjelper selvfølgelig etter fødselen. La mye prestisje i det løpet her, tror jeg Fraser-Pryce det her skulle hun vinne. Da hadde full fokus i alle deler av løpet.